velkommen tilbake til Høytanmedia. Nå har vi tenkt å spille litt Fortnite. Og dette spillet er 12 års aldersgrense, så de kan må spørre foreldrene de ikke har som lov. Til å se resten. Ja. Ja, så da begynner vi da. Skal du se solo konsert? Ja. Klar, ferdig, gå! Ok, nå er han oppe i flyet sitt. Sånn sier han kryss om 20 sekunder. Da kan han sikkert kryss. Eller velge der, inne på kartet, hvor han vil lande. Så lander han der. Nå hopper han ut. Og så hvis man trykker en gang til, så får man ut fallskjerm. Den ser litt rar ut, men. Kanskje han får noen bra våpen? Får vi håpe? Nei. Da lander han alt med det. Oi! Legger litt her, ja, men. Så nå er jeg litt langt opp. Så nå tar han og hogger seg, sånn at han får tre. Så kan han bygge seg opp. Så går han enda med litt tre. Og så går han. Så er det firkant for å åpne døret. Og så der oppe er kiste, høres det ut som. Der. Så holder man inn i firkant. Så nå fikk han sånn skjold. Og så fikk han en pistol. Så nå drikker han skjoldet da. Så får han, er det 50? Ja, 50. 50 skjold, og så har han 100 liv. 50 for en sånn stor. Og så nå har jeg en pistol med 40. 40 skudd på. Jeg kan ikke gå på et skudd. Å, da kan folk høre deg. Skal vi prøve det? Jeg tror du mistet et par liv, kanskje? Ja, det er mest sånn 60. Nei, ikke 60. Jeg har mest 38 liv. Men jeg har 28. Ja. Jeg har 60. Nei, 40 opp det. 138. Så nå går han ned i landsbyen da, som er veldig fare for folk. Nå er det 58 folk igjen, og jeg tror det var 99 eller noe gang vi begynte. Kanskje det? 9900 da vi begynte. Jeg springer rett gjennom byen. Og så springer rett gjennom byen, som er... Eller, jeg skal stoppe her borte. Veldig farlig. Rundt juletreet så pleier det å være liksom 3 eller 4 kiste av og til. Eller 22. Ja, eller, der var det bra inn. Og det var tatt. Det ser man når den er sånn. Ja. Der ser han en person der borte. Vi tre der. Tar du han? Skal du prøve å ta han? Skal vi prøve å ta den? Hvor er den? Nå må man se bakom treet der. Oh shit! Yes! Jeg tok han! Oh shit! Og der ser det ut som det er en annen fyr her som har lyst til å ta han. Så nå bare hopper for å unngå skudd, og så tror jeg han løper vekk. Mamma mia! Og så får man sånn blått opp, så nå har man fått to liv igjen da. Heldigvis bra. Ja, han er... Da får jeg sånn... Ikke. Håper jeg finner noe bandasje eller noe sånt inne her. Ja, bandasje, da får man liv liksom. Det var bare skutt. Og så er det ammo-skiste. Så der ligger enda mer skutt. Nå har jeg vel fått masse skudd. Hva er det du skal nå? Der. Nei. Den ble tatt. Hvordan gikk det om at han skjøt meg i hjørnet? Ja. Ja, da er det din tur da. Min tur da. Skal vi resonere til lobbyen? Det byen med vattnet. Skal du få bit her? Hvordan skal jeg se det? Å, gå inn i huset, går der. Gå på toppen av huset. Nei, ikke dit. Ja, men gå på toppen av huset der, kan du være søst. Men her? Ja, gå på toppen av det ødelagte, rivde huset. Men det skal... Der er det kiste, jeg så det kiste. Bam, bam,
best for deg at jeg sitter her. Det høres ikke ut som jeg sitter. Men hvis det er det jeg sitter her, da lager det liksom litt lyd. Det var ikke så siste her, nei. Ups. Hopper jeg opp inn på deg, dekka. Dekka gjør sånn at man hopper. Det vil jeg ikke. Nei! Gjør ikke igjen! Der. Jeg tror det var nok... Her er ammo. Jeg tror det var nok... Se bak deg, se bak deg. Det var bare en ting, det var ammo. Se opp i huset da. Nei, det gikk ikke. Da går jeg inn her, rett og slett. Du sa jo nettopp at du ikke gidder. Går sånn og late til døren her, da. Yes. Ta giværet før han, da. Dere. Nei, det tror jeg ikke. Ja, det var litt... Hvis du hadde tatt den før han, så kunne du hadde skyttet. Det var sjokkert veldig, men ja, ja, ja. Jeg kom på 61. plass, og han kom på 41. plass. Ja, ja. Håper det blir bedre neste gang da. Ja. Ses! Ha det! Godt nytt her! Ha det bra! Nå trenger vi fri. Nå trenger vi fri.